Dette er en liten prøvevideo. Jeg skal se om jeg klarer å prate om noe så banalt som fluer i 5 minutter. Jeg skal se om jeg klarer det. Hvis jeg klarer det, så skal jeg legge den ut. Hvis jeg ikke klarer det, kan jeg legge den ut allikevel. Fluer, det er noe som er litt sånn irriterende. Vi har ofte fluer i huset her, og det er enkelte ganger så er det veldig plagsomt med fluer. For de setter seg på deg og er overalt, de som er surre rundt der vi folk har sitt. Og så kommer de og setter seg på kroppen din, liksom på huden din, og da er det ofte ikke sånn at de biter, men det hender de som kiler og er sånn irriterende, liksom. Og hender jeg ligger i senga, og så er det surre ei flugge rundt meg hele tiden. Det har skjedd mange ganger, at det surre ei eneste flugge rundt i sovrommet. Nå burde hun sett seg på kroppen og forstyrre meg hele tiden, så er det ikke klart å sli her da. Det er vel innmari irriterende noen ganger det har skjedd, og da slår jeg flugger. Det er ikke bare, men det hendte jeg klarte. Og jeg er alltid like godt fornøyd hver gang jeg klarer å slå her det flugger med bare nævann. For det ender å sette seg på låret mitt og klaske det til, og ikke støtt jeg får det til. Men en gang iblant så får jeg det til, og andre ganger så slår jeg sånn halvt ihjel. Så prøv liksom å få most deg skikkelig med fingeren, og så får jeg helt ihjel, så ikke blir pint liksom. For selv om det er litt av flugge, så vil liksom ikke pina ihjel, pina før jeg døver. Men det er det med flugger, de har sånne, det er vel fastsette auger. Det heter de auger som fluggen har, det er sånne, mett med sånne små auger som sitter sammen på en diger klump. Og de øynene ser i alle retninger, som ser hele tiden, kommer den truenes greie, så ser de hele tiden hva som skjer i 360 grader rundt om. Så det er litt sånn spesielt med flugger, at de har seg fastsette øynene. Så det er umulig å overliste dem, og så når du slår etter en flugge, i det du tar knævene dine og klasker til, så flugua, jeg har hørt det, at flugua opplever deg sagt i kino. Når det kommer næva klasker til i full fart, så har jeg hørt at for flua så er det noe som skjer i sagt i kino. Og da klarer jeg å flyge unna før nævan når kroppen på flugua da. Jeg vet om det stemmer, men jeg har hørt prat om det at det foregår i sagt i kino, det som skjer, sånn slik flugua opplever det selv da. Så det vi folk opplever som skjer på et mikrodel sekund, det er sagt i kino for flugua, for hun lever i en helt annen tidsepoke. Hun har en helt annen tidsoppfatning da, enn det vi folk har, etter det jeg har skjønt. Så flugger er veldig spesielle dyr. Vi har jo sånne flugupisker her, og flugupanker, kaller jeg det flugupisker etter meg, sier flugupanker. Det er ikke ofte vi har den fremme, vi burde kanskje hatt den fremme oftere, den henger på veggen her, men det blir til det at når vi har flugger rundt oss, så blir det til at jeg slår med bare næven, jeg gidder liksom ikke å finne piskeren, og det er liksom mye kjappere å ta den bare med næven. Vi har jo en sånn fluggegrill, sånn, hva heter den da, Max Smekker, sånn elektrisk fluggepanker. Det har vi også, som jeg har brukt noen ganger. Den har jeg ikke brukt på mange år, men den, da slo du liksom ikke etter flugget, og du bare førte den der rekkerten sakte mot flugget, slik at du fikk den til å komme inn på gitteret, og da ble den grillet. Og så har vi noe annet fint her, som er sånn fluggefanger, sånn der elektrisk. Det er en sånn maskin som heter der. Med sånn ultrafiolett lys, tror jeg det er, for et sånn spesielt lys som tiltrekker seg flugger og andre insekter. Og den har vi brukt noen ganger, vi har prøvd den i år, men da var det ikke noe suksess. For da hadde vi flugger rundt salongen her, og da fløg sluffluggen bare rundt salongbordet. Da var det midt bort på denne grilleren, så vi fikk den ikke borti der. Men første sesongen vi hadde denne fluggegrillen vår, da kråset det oss, spraket veldig der, støtt og stadig, så da fanget vi veldig mange. Og det gjelder jo alle insekter, ikke bare flugge, det er sånne nattsvermer og mygg og alt mulig kan ta med maskinen der. Svogeren min har en sånn maskin han, og den står fremme og står på hele tiden på sommeren, han har hengt den opp under taket. Og den freser de støtt og stadig når vi er der, så det har vært mye flugger som har vært i fanget med den.
Så nå har jeg pratet om flugger i 5 minutter faktisk. Det har vært litt sånn meningsløst prat kanskje. Men jeg har klart å bestå utfordringen min og prate om flugger i 5 minutter, så er det hovedsaken. Hva jeg har pratet om flugger, det er ikke så nøye, men jeg har klart å holde praten gående, og det er det viktigste. Så flugger, det er noe jeg ser liksom ikke nytta med det. Jeg ser ikke hvordan nytte flugger gjør i økosystemet vårt, men de har sikkert en oppgave som jeg ikke ser den selv, så er det ikke godt å si hva det er så nytt den gjør for seg. Men alle dyr har jo et eller annet formål med vare på jorda, så jeg regner med flugger og har et eller annet formål, Men hva det er, det blir jeg aldri klok på, for å si det sånn.